President, det er ikke noe tvil om at det har vært en krevende sak for regjeringspartiet Høyre, og de har jo nå blitt med i den eksklusive klubben av partier som har stått på plenen, her under stortingspresidenten selv. Og alt støyet internt til Høyre gjør at jeg legger til grunn at når statsministeren og hennes miljøvernminister gjør noe såpass kontroversielt i eget parti, så er det ikke fordi de plutselig har blitt varme tilhengere av så mange ulver i Norge som mulig. Det er ingenting ved Høyres adferd i opposisjon, i forrige periode i hvert fall, som tyder på det. Og det må jo bety at statsministeren mener at det ligger vektige, rettslige argumenter til grunn for å ikke kunne gjennomføre den jakta man la til grunn i det som kalles et forlik, men som Elvestuen var inne på, var et stortingsflertall sitt vedtak. Vil statsministeren i fremtiden åpne for å sette Bernkonvensjonen eller naturmangfoldloven til side for å få skutt flere ulv? Statsminister Solberg. President, jeg har ingen planer om å sette hverken naturmangfoldloven eller Bernkonvensjonen til side, men det er klart at vi må se på det faktum at Bernkonvensjonen fortolkes litt ulikt, har et ulikt lovgrunnlag i andre land. Hoveddelen av Bernkonvensjonen sine medlemsland har jo da innenfor den reguleringen som er EU-habitatdirektivet litt andre formuleringer enn det som i dag ligger i norsk lovverk, som gir adgang, og som også den rettsavgjørelsen som er gjort i svensk høyesterett knyttet til å ta ut ulv også i Sverige med lisensjakt. Sånn at det er viktig å si at der tolkningsrommet kan være større, men nå er det et rom hvor, sånn som det er formulert i dag, så finner ikke vi det rommet. Det er at i realiteten så må det er alltid sånn at regjeringen skal følge Stortingets vedtak, men så skal vi også følge loven, og av og til når dette krasjer så er det viktig at vi tar rett og slett den tiden vi er for å få dette til å passe sammen, sånn at vi kan få gjennomført det som er Stortingets vilje. Og det er en jobb vi må gjøre de neste månedene.